Hei, og velkommen til Aulas Nuffen spiller Survival Games på Hive. Ja. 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 Og ja, ja. Og hvis, og How hvilken to map skal starte vi gå? intro. How to start intro. Run! Jeg kan ikke løpe. Ok, så er det. Løp da! Da er det, blink ut. Återlegger, helt etter. Hallo, løp døren. Hva fikk du? Jeg fikk jo bare en hjelm. Ah. Jeg fikk ikke pinnene. Ho, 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 ho. Ok. Kan jeg få... Faen, ok. Kan jeg få noe? Ja, du kan få noe. Jeg fant en kiste. Ok, jeg fikk litt armor. Er det noe her nede? Jeg tror ikke det. 100% nok. Har du sverd eller noe sånt? Ja. Kan jeg få? Men jeg har bare ett. Oi, fy fek, ass. Hva er det for noe? Skal vi hoppe ned her, eller? Ja, ok. Bare ikke slå meg. Du først, eller skal jeg først? Nei, vi går på andre siden, det er to folk der, da. Ah, ja, jeg så det, da. Ikke gå inn i meg. Fan. Vent litt, da. Oi. Sliter du, eller? Vil du pyse? Kanskje? Ja, nei, jeg bare ADHD, skjønner du. Kan jeg få det som er oppe der? Det var ok, greit. Kan jeg få det som er oppe der? Sikkert ingenting der, du. Nei, det var ingenting oppe der. Vi går inn her, da. Inn i huset her. Inn her. Nøgå. Vet du, jeg sa at det ikke kan gå inn her. Tror du du kan stå her og passe på sånn at det ikke blir støkk? Faen. Å, jeg trodde du var en annen. Ja. Er det en trap? Jeg vet ikke, kanskje. Er det en felle? Jeg var kanskje skremt. Nei, det var ikke noe felle. Nei, kom deg ut da. Ok, hvor skal vi nå? Jeg vet ikke. Vent litt da, jeg må bare sette meg nå. Ja, det må jeg også. Faen, takk liksom. Jeg har render distance på 4 sjans nå, men det går sikkert fint. Jeg har det på 6. Oi, det lagger, ass. Jeg har litt dårlig internett, har jeg sikter. Har jeg sikter? Ja, jeg sikter akkurat her. Og jeg har dårlig internett, har jeg sikter. Hvor er det du sitter da? Sikter. Åja! Mine! Ja, stand. Oi, faen, der er han, der er han, der. Nei, det er du, ja. Yay! Vi går den her, går den her. Hva var inne i, vet du? Litt armor og en jern-ting. Vi går den her. Let's go! Let's go to the beach, please. Let's go to the top of there. Det er ikke galt. Åh! Hæ? Pass på, det er en fyrbål. Ganske langt fyrbål. Men... Dolfo? Vi skal ut her, venner. Nei, men, det er on. Det er on. Nei, jeg går opp trappa, jeg. Hæ? Kom tilbake. Ut! Er det trapp her? Mhm. Hvordan? Vent litt da, jeg kommer, jeg kommer. Å, der ja. Jeg går oppover, ja. Jeg blir med. Nei. Jo. Nøgå. Han ble jævlig mange kister. Det var ingenting i de 8 sjekker. Oi, er det noe? En tål. Kan jeg hjelpe til, eller? Trenger du bukse? Yes. Nei, du har sånn der og der. You don't need any pants. Hvorfor takker du på deg gullbuksen? Fordi... Hva er det da? Ok da. Har du noen steinsverd?
Ja, jeg har steinsverd. Til meg? Nei. Da er det fyr utenfor, tror jeg. Greit, I don't care. I don't care. I love it. Ok, er det noe her da? Åh, vi kan hoppe herfra. Hvor må vi hoppe herfra? Egentlig er det vi kan lande, men blir du med? Hvorfor skal vi gjøre det egentlig? Jeg vet ikke. Det er mulig, så hvorfor ikke? Åh, kanskje jeg klarer å lande oppi der. Tror du jeg klarer det? Det var så jævlig fett. Faen om oppi. Lande oppi. Åh, shit, oppi der. Blir du med? Challenge? Greit, den som klarer det får steinsverdene. Faen! Kanskje du bare skal gå liksom rundt det hoppet der, fordi du ikke klarer å hoppe over. Så jeg bare taper uansett om jeg blir med eller ikke. Nei, men hvis jeg vinner, så skjer det ingenting. Nei. Jeg taper, så mister jeg sverdet mitt. That's my point. Blir du med å lande oppi der, eller i vannet der nede? Og vannet der nede? Det er muligheter da, faen. Vil du ta den nedi her? Ja, det var det jeg tenkte på. Ja, du først. Ja, da må ikke du stå i veien da. Nei, jeg står her, ja. Kom igjen, hopp, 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 hopp. Bomma du? Mhm. Ok, min tur. Faen. Jeg traff. Å fy faen. Vil du ha tresverd? Nei takk. Fyte for det. Ah, krampelingen. Bare vent litt da, jeg er litt AFK nå. Det er AFK, din dumme figgøy. Du dødspål, ja. Hvor er du nå? Au. Jeg gikk den litt ned. Det er en parkour her. Nei! Ok, det er bra, ok, ok. Døde du? Nei, faen det, for dette sa de ikke. Hvor er det der en parkour? Jeg vet ikke, det er egentlig ikke en parkour. Jeg hoppet ned. I parken her, liksom. Her er en park, yay! Nøgå, nøgå. Her er noe for selv, nøgå. Åja, der var det vi trapp under oppe. Der er det. Hallo. Yay, steinsverd. Ok, jeg har det steinsverd. En fiskestang der, da. Nei, den er ikke der. Hvor er det nå? Nå er jeg Sword of Bentelomo. Ok, hvor mange jern, sånn der... Jeg har ingen jern. Armor point, skal jeg tenke. Og jeg har 1, 2, 3, 4, 5 og en halv. Åh, jeg har 4 og en halv. Kan jeg få hjelmen din? Nei. Da må jeg få skoene dine. Nei. Det er bare ingenting her, Kristian. Greit, skal vi gå en annen sted, faktisk? Deathmatch starter om 30 sekunder, ja. Det er i Spania. Bare sjekk om det er noen som har glemt meg. Vi kommer til å tape hardt, men hvis vi vinner, så kommer det til å bli jævlig hardcore. Greit, Øtli. Kom igjen. Best episode ever! Ok, let's go! Der er du. Jeg ser deg. Jeg løper mot deg. Vent litt. Andre veien. Er det deg? Det er meg. Det kommer en annen. Ok, yeah! Ikke løp da. Vi står og tar han. Vi tar han. Vi tar han. Charge! Vi treffer han. Faen, det kommer han. Det kommer han. Ah! Ok, ok. Løp, Øtli. Løp meg, løp meg. Han er en chatta. Faen. Døde du? Nei. Kom igjen! Heia Bentelomo! Fordi han er så homo! Heia Bentelomo! Kom igjen, bruk sverdet ditt da. Han suger. Så ta han da. Men jeg har bare tre hjerter igjen. Ho! Faen. Faen. Han sitter på... Jeg husker bare charge han. Han er oppe der, han er oppe der. Han spiser, han spiser. Ta han! Kom igjen, ta svaret ditt og ta han! Kom igjen her! Fusk. Hvor mange liv? Ja, 4 liv og jeg regenerer. Ok, snur rundt. Nå dør
Bye, have a great time. Du må ta sånn 180 snur rundt, eller ting. Kanskje du bare skifter i retning. Å, herlig. Du er fucked. Fuck, ett liv igjen. Han er oppe der, han er oppe der. Har du ett liv igjen? Ja, ett liv igjen. Han er så nærmere å slå deg. Han boomer sånn. Å, dette ser så latterlig ut fra min side. Til faen. Snu deg rundt, snu deg rundt. Sånn, ta en sånn eneste. Faen. Nei. Han hadde 10 hjerter, så bare... Han kalte deg noob, altså, vet du. Han kalte han meg noob? Ja. Good game, noob. Good game. Å, faen, vi løper bak oss. Bak meg. Ja. Hvor ellers, liksom? Faen, han løper bak... Hos han også. Å, jeg løper til høyre, jeg vet det. Jeg vil ha ikke perm på hvor jeg løper. Ja, Steinux. Faen, hvorfor legger det så jævlig mye? Nå er vi inne i samme huset som vi brukte. Vi går opp her. Ja, en guldsverd til deg. En guldsverd til meg. Et. Nei. To guldsverd. Blir du med å hoppe ned der igjen? Yeah. How to play Survival Game 7. It's not like this. Fan. I fell. Okay. Skal jeg hoppe først nå? Ja, nå hopper du først. Ah, fan. Ja, vil du ha hjelm? Ja. Vil du ha... Vær så god. Thank you. Thank you, come again. Oi, kiste. Du hadde tatt den din, homse. I had taken it. You had taken it. You had taken it. From me. Er det fire her? Nei. Vi hopper ned her, da. Whoops, jeg gjorde ikke det. Hvor er du? Hvor er det da? En kiste. Nederst, liksom. Wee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 
Skvater du? Nei. Oi. Hvor går den her? Jeg skal gå rett forbi kisti som er tatt. Jeg fant en steinsverd. Så bra for deg. Mm. Jeg fant ingenting. Jeg går i andre etasje. Jeg blir med. Jeg går lenger oppe. Det er jo tatt her, jo. Faen, jeg klarte akkurat ikke å spise opp. Oi! Hva skjer? Jeg trykker på det. Den der. Anvil. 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 And William. Vi går ikke inn her. Hæ? And Village. Jeg lenger siden har spilt Trouble in Marvel, altså. Ja, skal vi kanskje gjøre det etterpå? Nei, det er skummelt. Følger du etter meg? Faen, der er den. Ok, vi tar den. Vi tar den. Bra, bra, bra. Bra, bra, bra. Er du rett bak meg? Jeg er ganske langt bak deg. Let's take him. I want your armor. Vetle? Take him. Jeg tok han. It's mine. Hallo. Hei. Det er en annen fyr her. Vetle, få steinsveldet. Steinsveld? Mhm, han hadde steinsveld. Vent litt da. Stå nærme meg. HÄÄÄ! Jeg fikk ingenting. Jeg hadde noe armor til meg. Mm. Det var jeg som drepte han, eller som jeg som stok alle slagene, så kom du og slo de to siste slagene. Mm. Det var det. Og du legger inn i denne byen her, ass. Fy faen. Åh, fy faen. Du har dårlig PC. Hvorfor kaster du på meg? Jeg vet ikke.
Nå kommer vi igjen. Oi, og det er jord her. Se, det er hyggelig. Vent, vi tar han fyren her. Vent, det er en... Åh, var det en kiste? Var det en kiste der? Nå er det tom. Ja, jeg bare skal bare legge inn sverdet mitt, sånn at det blir sål opp med til lommet, stemt opp. Ja. Hva er det der for noe? Oh my god. Oh my god. Hvor er du? Oh my god. Det er her, bak her. Åh, det er grav, ja. Ok, ok, jeg er mer høy. Vet du, det var en fyr her. Så fint for han. Det er en kiste her også. Ja, den har han tatt. Ja, det legger så jævlig gang koften. Vet du, det var en fyr her. Se på all den røyken der, da. Oi, sånn. Hvor går det, da? Hva er det for noe? Frøsen her. Ok, vi går videre. Hvor er du? Der, ja. The winner takes it all. The loser have to fall. The sunshine's coming. Not my heart. Er ikke det der Mamma Mia? Jo. Hører du på Mamma Mia nå? Nei. Hvorfor skulle jeg gjøre det? Jeg vet ikke, kanskje du var homo? Ingen kommentar. Åh, det er en fyr her. Åh, han er inne i huset der, vet du. Crouch. Crouch. Crouch, jeg croucher. Men så må vi bare rushe på. Hvor er han? Hvor er han? Han er her inne, han er her inne. Hvor ble det? Hva er han? Bak her. Vi går inn. Take him! Charge! Hvor ble han da? Hvor ble han da? Hva er det der for noe? Nei, gikk han opp? Nå. Tror han croucher eller noe? Nei, han er her nede. Han er, vet du, vi gikk inn i feil hus. Han er litt så dumt. Men ellers er han bare... Han er kanskje her. Nei, han er... Jeg ser jo nærmentegnen hans bak her. Ja, men jeg er på den siden, jeg sier vi. Hvor er du da? Jeg vet ikke. Ikke høyre her. Og så sitter jeg venstre her. Åja. Kan du komme deg ut herfra da? Vet ikke. Å, hvis jeg hopper den her, vet du. Kom. Vet du, han trappte der. Mhm. I have to eat. Det er så jævlig mange kister som jeg ikke får åpne. Ok, der fikk opp. Han er bak her. Jeg brenner! Vann! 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 Nei, jeg sitter fast! Ok, nå slutter jeg å brenne. Han er... Jeg gikk ned i flammen der. 22 minutter. Han må være et eller annet sted nede når vi begynner. Downtown. Kjempe morsomt. Oi faen, du var der. Da går det an å gå inn her. Wow. Det har alltid gått an å gå inn her. Ja, men jeg har ikke... Gått inn her. Åh, det går an å gå opp her! Epple, ja. Nei, det er ikke. Stengt. Det er en kisse her da. Åh. Sword. Hva blir to sword of Bentelomo? Det blir stone sword. Slukk flammene! Jeg brenner! Det var varmt. Da går vi ut igjen. Å, det er en stillskiste. Vi slutter. Jeg tok den, den nede i gulvet der. Åh. Lukter på hvem. Vet du, hvis jeg croucher nå, kan du se meg nå? Hvis du ser... Den fyren, den fyren! Run! Hei, kom! Wow! Hjelp meg! Faen, jeg dør nå, jeg vet ikke. Jeg også. Ja, flytt deg da! Jeg døde. Nå dør jeg også.
Ja, vi er flinke. Han drepte begge to. Mm-hmm. Ja, skal vi bare... Skal vi bare... Bare hva for noe? Ende. Ja, vi bare avslutter episoden her, vi. Ja. Ha det bra! Nei, din homsekrakk. Lik og abonner på kanalen, og hvis du abonnerer, så er dere skikkelig kule. Ja. Sånn. Ja. Ha det. Ha det! Ha det!